Alexander Vetsker sier et par eksplosive Jimmy Choo's. Kan det vise meg svinke? Hvorfor snakker du om takken min? Det var gammelig. Nei, ja, jeg vil ikke. Det var bra du smilte sånn etterpå, for da kan vi komme opp her. Hva er det? Det er det. Liker du ikke sensor? Jeg liker det. Dette er Vanessa, hun er 17 år og vurderer å begynne å røyke. Noe vi i Valgets kval synes er BUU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 U
gir vi deg valget. Vil du bruke 10.000 kroner for røyk? Eller for eksempel, det fæle røske. You will choose. Keep the mask. Kan du ut med sminke? Jeg vet røyken. Nå gir vi deg valget. Vil du bruke 10.000 kroner for røyk? Eller for eksempel, det fæle røske. 4 par eksklusive dine kjus. Eller kan du ut med sminke? Jeg vet røyken.